Hei, og velkommen til en rask gjennomgang av reglene i fotballsjakk. Vi har et brett her, som er et 9x9 brett, som består da av 9 felter, gjerne grønt da, fordi det er fotballsjakk, og fotballsjakk spilles, fotball spilles på gress, og sjakk spilles på firkanta områder. Bortsett fra et 9x9 brett, så har vi 7 brikker på hvert lag, og vi har en ball midt på banen. Av de 7 brikkene så er en brikker keeper som berører, dekker 3 felt. Keeperen kan beveges fritt langs basislinje. Og målet er da å legge ballen inn på basislinje. Så i korte trekk så er regler som følger. Så hvis vi går innom en restkamp mellom svart og hvit, så vil det se ut som følger. Hvit tråkker på ballen, prøver å ha den i behold bakover, og prøver å sende ballen såpass langt bak av svart i gitaren. Svart prøver å nærme seg ballen. Et trekk, to trekk, rekker den ikke. Hvit, et trekk, to trekk, svart. Et trekk, to trekk, hvit, et trekk, to trekk, beklager, hvit, et trekk, ballen går, hvit, to trekk, ballen går, svart, et trekk, ballen går, svart, trekk to, ballen går, hvit, trekk en, ballen går, hvit, trekk to, skårer mål. Noen runder til.